trenger alle noen som kan gi oss sommerfugler i magen. Og for Kim Friele, så var det å sitte på en benk utenfor Nationaltheatret et forsøk på å finne kjærligheten. Gjennom et helt liv så har Kim Friele kjempet for skeivets rettigheter og ting som vi i dag tar for gitt. Gratulerer med 86-årsdagen til Kim Friele. Vi skulle så gjerne ha feiret sammen med deg her i dag. Gratulerer med dagen, og vær så god, byråd Katrine Nødtvedt! I Bergen så ønsker vi å aktivt endre på den skjeve fordelingen av hvem som har blitt løftet frem, og vi gir plass i gatenavn og på sokkel i byen vår. På vegne av Bergen kommune vil jeg si tusen, tusen takk til deg, Kim, for å ha kjempet frem et samfunn som er tryggere, mer inkluderende og mer rettferdig overfor oss alle, men ikke minst de som er unge og skeive i dag. Og det er nettopp frihet og demokrati som kunstneren Lina Viste Grønli har lagt til grunn når hun har laget en skulptur som kan tas i bruk av oss alle. I stedet for å lage en bronseskulptur på sokkel som opphøyer den avbildede over oss andre, har Lina Viste Grønli heller valgt å insistere på at Kim er en av oss. Blir man trøtt og trenger støtte, eller bare vil ha et sted å møtes, så er Kim der for oss. Nå skal vi hedre menneskerettighetsforkjemperen, forfatteren og aktivisten Kim Friele med en skulptur for fortidens seire, for nåtidens kamper og for fremtidens toleranse. Gratulerer med dagen, Kim Friele. Du er den tøffeste og modigste jeg vet om. Jeg har uendelig respekt for deg. Så dette har vært den vanskeligste og letteste oppgaven jeg har hatt noensinne, tror jeg.